Kveldens første semifinalist kjemper ikke bare om seieren i Norske Talenter, men for livsverket sitt. I kveld står det om framtiden til The Vibe Team. Jeg sier ja til dere, og jeg sier ja til danseskolen deres. Å gå videre på audition var en fantastisk følelse for oss, og å se responsen fra publikum betydde veldig mye for oss. Vi er en gjeng som møtes gjennom dansen. Vi har holdt sammen i 2 år. Vi underviser andre ungdommer. Vi lever for dansen. Livet vårt er dans. Da vi var på audition i Oslo, stod vi i fare for å miste vårt dansstudio. Nå har vi dessverre blitt kastet ut. Vi hadde ikke råd til å betale dansestudiet vårt, så vi har pustet opp helt selv. Så å miste det var som å miste en del av oss. Om vi vinner Norske Talenter, så vi bruker pengene til å skaffe et nytt lokale, slik at vi kan fortsette danseskolen vår. Vi kjemper ikke bare for oss, men vi kjemper også for elevene våre. Så i kveld så skal vi gi alt og vise alle dansegledene våre. I kveld danser vi sin viktigste dans. Scena er klar for The Vibe Team! Kom her, kom her, kjære venner. Kjære folk. Hør på den responsen. Fortell, hvordan er følelsen? Fikk dere gitt alt? Vi ga alt, ikke sant? Ja! Vi har lagt hele hjertet vårt og sjelen vår i det her. Tusen takk. Men fortell, hvordan har det vært å miste danseskolen? Det var som å miste en del av oss. Men fortsatt, vi gir aldri opp. Det var vi fortsatt leve. Og vi har trent hardt for dette her. Thomas! Thomas, syns du årets første semifinalist fikk gitt alt? Hva sa du? Ga de alt, Thomas! Du, da jeg så dere forrige gang, så tenkte jeg, wow, dette helt fantastisk. Jeg visste ikke at det fantes sånne dansegrupper i Oslo eller Norge for den del. Så kommer dere inn nå, og så tenker jeg akkurat det samme. Ja, ja altså, det, når jeg ser på dere, så,
så ser jeg en gjeng med utrolig entusiastiske mennesker som virkelig vil dette her. Det ser jeg på hver enkelt av dere. Dere jobber utrolig bra som team. Det er veldig imponerende å se på dere. Fordi at som individuelle dansere så er det forskjellig ferdighetsnivå, og dere har mye å lære. Men jeg vil gjerne se dere videre nå i denne konkurransen. Jeg heier på dere. Alex, ser du utviklingen siden dommerutvelgelsen? Ja, jeg tar bare av meg hatten. Dette er mer luft, det er mer dynamikk. Dere har kommet med noe nytt som er helt bra. Dere er helt supre. Mia, hvilke råd vil du gi til The Vibe hvis de går videre i kveld? Frem mot finalen. Hvis de går videre, hvilke råd vil du gi dem, Mia? Da vil jeg si at det er bare å jobbe på. Det er det viktigste dere har. Vit at styrken dere ligger i det teamet dere er, i at dere er presise. Dere imponerer med at dere er så utrolig presise. Og så har dere masse energi. Jeg synes det er gøy at det er litt sånn litt morsomt i rytmebruddene deres, så det er litt humor i koreografien der også. Jeg bare synes hele uttrykket, jeg synes det trenger ikke noe råd fra oss. Fortsett på det sporet dere er på, det funker. Yes, tusen takk. Vil du hjelpe The Vibe på vei mot nye danselokaler, og ikke minst til finalen, må du sende en sms med tallet 1 til 26400, eller ringe nummeret til høyre på skjermen. Vi kunne ikke fått en bedre start på årets semifinaler. Gi en stor applaus til The Vibe!